Kjære alle sammen, kjære venner, og kjære dere lyttere der oppe. Kjære meningsfeller, folk fra COE og NDL og kanskje Sian. Så er dagen kommet. Dagen som har sett frem til med store forventning og store gleder. Glede på grunn av at myndighetene og folket skal få høre sannheten. Hva som skjer i landet, hva som har skjedd gjennom mange, mange år, og kommer til å skje bare mer og mer eskalere hvis ikke folk nå setter foten ned og sier nok er nok. Vi vil ikke ha islam i Norge. Hvor er verdiene i et sett samfunn der du skjelles ut etter noter når du tør å nevne ordet kristen kulturarv? Hvordan går det med landet vårt hvis alle som nå ønsker en endring ikke kan stå samlet? Om å ta landet tilbake oss og beholde Norge som et kristent land og beholde Guds velsignelse over landet vårt. Nå må det norske folk våkne opp, se til å komme opp av godstolen og være med og kjempe for land og folk. Kjempe for land og folk. Islamiseringen av vårt kjære land har kommet alt for langt. Muslimerne, ja, de bare krever og krever og krever. Og kommer med det ene krav etter det andre. Og hva gjør Jensemann ko? Og jo da, de svarer selvfølgelig. Skal du få både det ene og det andre på Nav, bare kom og forlang, så skal du få. Og de bukker og de neier. Nei, nå er det nok. Til og med den store helligdommen, Nidarosdommen, krever muslimene om å få omgjort til multikulturelt senter. Har du hørt på magen til tøv? Multikulturelt senter. Og så stikles det av alle plasser den store helligdommen Nidaros. Til og med kjente profilerte personer som biskop Stålsett har de fått med på denne galskapen. Ja, en store galskap er det fra ende til ende. Overfylte fengsler med lange soningskøer på grunn av utenlandskriminelle. Jeg bare spør, hvorfor skal de komme og få sone her? Nei, jeg mener de skal bli sendt hjem sporentreks så snart det gjør noe gale. En kriminell handling. Og de stakkars jødiske barn, ja, de blir hånet og forfulgt av muslimske elever. Og lærerne fortvilte. De våger rett og slett ikke gå ut og forsvare de jødiske elevene og fare for sin egen sikkerhet. Dette er katastrofalt. Like gale som under krigen, om ikke enda verre. Så jødene fortjener og trenger all støtte de kan få. De er Guds eiendomsfolk. Konklusjonen må bli ingen innvandring til Norge uten personlig underskrift for de frasier seg islam og alt som har med sharia-lover. Dette kravet må reises i Stortinget til Jensemann og co. En hoc signo vinces. Med dette tegn skal vi seire, og det er korset. Korset som muslimene hater. Det blir ikke noe vi gjør. En hoc signo vinces. No surrender! No surrender! No surrender! Takk for meg.